Hej, vi er nu kommet frem til det 14. programmet i serien Håb for fremtiden. Vi har kaldt dette programmet, hvilken menighed bør vi tilhøre? Før vi giver et svar fra Bibelen på dette vigtige spørgsmål, kunne det være interessant at finde svar på et andet spørgsmål, nemlig, bør vi i det hele taget tilhøre nogen menighed? Jeg takker pris og har Bibelen givet os nogle gode svar på det. For i Hebreerbrevet kapitel 10 og vers 25, så står det: Og lad os ikke holde os borte fra vores egen forsamling, slik nogen har for vane, men lad os formane hverandre, og det så meget mere, som dere ser at dagen nærmer sig. Så tydeligvis, i henhold til Hebreerbrevets forfatter, så burde vi tilhøre en forsamling, en menighed, et fællesskab. Hvis vi går til Apostlenes gjerninger, til det andre kapitlet, og det er jo det berømte kapitlet hvor Peter holder sin tale der på pinsedagen. Det blev mange døbt på grund af denne tale, og i det sidste verset i det andre kapitlet, i vers 47, så står det noget interessant. Det står at de lovede Gud og var velsett af hele folket. Og Herren lader hver dag dem, som lod sig frelse, til menigheden. Når de gik ned i dåpens vand, disse som tog imod Guds evangelium, så gik de ikke ind i noget tomrum, men de kom ind i et fællesskab. Et sted, hvor de kunne blive gensidigt bygget op i troen på Herren. Det er Guds vilje for os, at når vi tager imod Jesus som vores personlige frelser, så skal vi tilhøre et fællesskab, et sted vi kan få høre Guds ord, et sted hvor vi kan få trøst, et sted hvor vi kan bruge de åndsgavene Gud vil give os. Nå er det ikke sikkert at Gud kalder os til at tilhøre en stor og flot kirke med flere tusind medlemmer. Kanskje kalder Gud os til en bitteliten menighed, 10-15-20 medlemmer. Vi skal ikke kikke efter den sande menighed for os, efter det utvendige og det storslåtte. Men ofte så er det slik at desto fagrere og mere luksuriøs kirken er fra det utvendige, ja, desto sikrere kan du være på at indvendig så er den nok så åndelig tom. Nu er det ikke sikkert at det altid stemmer, men vi må bruge helt andre retningslinjer når vi skal søge et åndelig fællesskab. Vi må lade Gud vise vejen gennem sit ord. Vi må lade Bibelen være vejleder for os. Ja, Bibelen har givet os nogle sikre retningslinjer. Vi burde først og fremmest se efter en menighed som ophøjer Jesus Kristus og Guds ord. Der er mange menigheder i dag i verden, som ikke tror alt det som står i Bibelen. Der er enkelte menigheder, som endda ikke tror at Jesus er sand Gud og sand menneske. Der er mange forskellige opfatninger iblandt de kristne. Videre så er det vigtigt at finde en menighed, som tror på retfærdiggørelse ved tro. Ja, alt for mange i denne verden sætter sin lid til sin egen fortræffelighed, i stedet for at hvile i Kristi forsoningsværk, og lad Kristus være Herre i livet, og hans kraft leder os til at følge hans bud. Vi må lade Bibelen være vores vejviser. I de to første kapitlene i Bibelen, så har vi en beskrivelse af fuldkomne omgivelser. Efter disse to kapitlene, så går vi ind i en forfærdelig tåredal. Menneske synder. Og denne tåredalen, som mennesket nu går ind i, den varer i mange tusind år. Og først når vi kommer til de to sidste kapitlene i Bibelen, så kommer vi tilbage til disse fuldkomne omgivelserne igen. Av og til, gennem Bibelen,
så kan vi se at der er en sol som skinner bak skyene. Vi får håp for fremtiden når vi leser Bibelen. Men de to første kapitlene handler en og alene om fullkomne omgivelser. Det er jo også de to siste kapitlene. Der er syv klare punkter der i de to første kapitlene som Gud ønsker å undervise verden om. Den onde har lagt disse syv punktene i ruiner. Derfor er det viktig å finne en menighet som vil reise opp igjen disse ruinene og bygge sin lære på disse syv punktene. Ja, det første punktet finner vi der i det første verset i Bibelen. I første Mosebok, kapittel 1 og vers 1. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Det står helt kategorisk. Gud, han prøver ikke å bevise at han skapte disse tingene. Nei, han bare sier det like frem. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Tror du det som står skrevet der? Ja, det står i Bibelen. Det er skapelsesakt som fant sted for noen tusen år siden. Den varte i seks dager. Mange vitenskapsmenn, de sier at dette kan vi ikke stole på. Og da kommer troen inn. Vil du tro på vitenskapen? Eller vil du tro på Bibelen? Jeg velger å tro på Bibelen. Jeg velger å tro at ikke vi mennesker stammer ifra apekattene, men at vi stammer ifra Gud, og at han laget de forskjellige dyrerasene, enhver etter sin rase, skapte mennesket der som en egen atskilt rase fra dyrene. Og Gud han skapte mennesket etter sitt eget bilde, står det. Tror du det? Det står senere i Bibelen at Gud bestemte seg for å ødelegge menneskene i denne verden på grunn av syndene som de lå under for. Han frelste Noah i denne tid og hans familie. Tror du det som står skrevet? Hvis du skal tilhøre en menighet, så burde du søke en menighet som tror Guds ord. Som ikke så tvil om det som står skrevet. Det står i Bibelen at Gud ledet jødefolket gjennom tidenes mirakel, vil mange si. Det står at det fant sted i Guds ord. Jeg tror det. Og jeg vil tilhøre en menighet som tror det som står skrevet i Guds ord. Tror du det som står skrevet om Jesus Kristus? At han redde, at han åpnet de blindes øyne og ga de døve hørsel? Ja, du burde tilhøre en menighet som tror på Jesu mirakler, som tror på jomfrufødselen, som tror at bokstavelig talt gikk opp på Golgata 3 og led straffen for vår skyld. Det er mange liberale teologer i dag som har 7 års universitetsutdannelse, men som nekter å tro at de er opp ifra de døde. Det er opplagt at du må tilhøre en menighet som tror dette fundamentale som står skrevet. Jesus gikk etter denne tid bare i himmelen, og han er nå og taler vår sak i den himmelske helligdom. Tror du at Jesus snart kommer igjen? Tror du på Bibelens ord om Jesus skal komme bokstavelig tilbake med alle sine engler? Hvis du tror det, så er det opplagt at du må tilhøre en menighet som også tror dette. Det er ikke så mange menigheter som tror at Jesus bokstavelig talt vil vise seg snart der på himmelen. Men det er en del kristne som tror det, og takk og pris for det. I Hebreerbrevet kapittel 11 og vers 1 så står det at tro er full visshet om det som håpes, overbevisning om det som ikke ses. Hvis du føler at du har liten tro, så må du ta tid sammen med Jesus. Da må du lese Guds ord, og troen
den vil komme. Troen er en gave fra himmelen. Det er ikke noe vi kan anstrenge oss for å få. Det er ikke noe vi kan betale med penger. Nei, det er Gud som gir den til oss. I Romerbrevet kapittel 10 og vers 17 så står det: «Så kommer da troen av forkynnelsen, og forkynnelsen ved Kristi ord.» Vi må ha tillit til Gud. Vi må tro på hans ord. Og den menighet som vi burde tilslutte oss, den burde akseptere Guds ord og tro det som står der. La oss ta det neste poenget fra 1. Mosebok, de to første kapitlene. Det står der i kapittel 2 og vers 7. Gud Herren formet mennesket av jordens støv, og blåste livets ånde i hans nese, og mennesket ble til en levende sjel. Hvis de kristne bare ville trodd det som står i dette verset, så ville det ikke vært mange som aksepterte evig pine og sjelens udødelighet. For meg så var det veldig vesentlig, når jeg ble en kristen, å tilhøre en menighet som så Guds kjærlighet, slik den uttrykker seg i Bibelen. Hvis man tror på evig pine, så setter man Gud i et underlig lys. Logisk og rent bibelsk. Det står i denne teksten at Gud, han formet mennesket av jordens støv, av jordens materie. Og så lå mennesket der livløst. Han blåste livsånde i mennesket, og mennesket ble til en levende sjel. Så her ser vi at jord pluss livsgnist eller livsånde fra Gud, det er lik en sjel. Og når livsånden går tilbake til Gud, ja, da opphører sjelen å eksistere. Og det er Bibelens formel, helt ifra 1. Mosebok til Johannes åpenbaring. Vi vet at mange mennesker har blitt av Guds menighet på grunn av læren om sjelens udødelighet og evig pine. Mange har også blitt skremt inn i Guds menighet. Bibelen har mange ord om denne sak. Og det er hundrevis av skriftsteder som vi nok kunne trekke frem. Men jeg har valgt ett som jeg synes beskriver denne sak veldig klart. For i 1. Johannes brev, kapittel 5, vers 12, så står det: «Den som har sønnen, eier livet, men den som ikke har Guds sønn, eier ikke livet.» Det motsatte av livet, det er døden. Og hvis man er død, så er man død, da lever man ikke. Men hvis man tror på sjelens udødelighet, som er en ubibelsk lære, ja, så tror man ikke på dette ord om at vi er nødt til å ha Jesus for å kunne ha livet. Det er egentlig selvinnlysende. Jesus Kristus, han kom ned ifra himmelen med dette kostbare livet. Han hadde livet i seg selv, og det er bare Gud som kan ha livet i seg selv. Han formidlet dette livet til de som tok imot hans frelse. Han hang der på Golgata 3 for å frelse oss fra vår synd og fra døden. Jesus stod opp på den tredje dag. Han stod opp for å bevise at han har nøklene til døden og dødsriket, som det står i Johannes åpenbaring, det første kapittel. La oss ta det tredje punktet. For hvis vi tror på det andre punktet, så må det jo være vesentlig å tilhøre en menighet som også er i harmoni med det punktet. I 1. Mosebok, kapittel 1, og vers 28, så står det: «Og Gud velsignet dem og sa til dem: Vær fruktbare og bli mange, fyll jorden, legg den under dere og råd over havets fisker og himmelens fugler
og over alt levende, som rører sig på jorden. Og kapitel 2, vers 8, siger, så plantet Gud Herren en hage i Eden, i Østen, der satte han menneske, som han havde formet. Og det 15. verset siger følgende, og Gud Herren tog menneske, og satte ham i Edens hage, til at dyrke og vogte den. Gud satte menneske der i Edens hage, slik at det kunne vogte denne, slik at det kunne forvalte den efter himmelens økologiske lover. Ja, vi ved, at i ettertid så har djævlen gået løs netop på det punkt. Faktisk talt søgt at ødelægge denne planeten, slik at vi skulle miste synet af en herlig skaber. Vi ved, at denne planeten står på randen af katastrofe. Hvis vi havde givet akt til disse ordene der i første Mosebog, så ville denne planeten have en tilstand, hvor menneskene kunne trives og være. Denne jorda står på stupe. Den ene katastrofen efter den andre finder sted. Ekspertene siger, at vi bare har nogle ganske, ganske få år igen. Bibelen har beskrevet, at det ville gå slik, hvis det ikke vigger akt på Guds ord. Det står i Johannes åbenbaring, kapitel 11, vers 18. Skal du lønne dine tjenere og ødelægge dem, som ødelægger jorden? For 2000 år siden beskriver Bibelen denne realitet. For der er mennesker i dag, på grund af higen efter materiel vinding, villige til at ødelægge denne planeten. Det er jo hårrejsende. Vi burde tilhøre en menighed, som tar de økologiske principper alvorligt, som søger at opretholde balansen i naturen. Ja, der er mange små ting vi kan gøre for at gøre denne verden bedre at leve i. Tænk på den udsugingen af den tredje verden, som finder sted. En forfærdelig uretfærdighed. Jeg tror Gud bruger denne anledning til at teste de rike i den industrialiserede verden. For at teste deres hjerter. Ja, vi burde tilhøre en menighed, som tar dette kallet på alvor. Lad os gå til det fjerde punktet. Det står i kapitel 1 og vers 29. Og Gud sa, se, jeg har givet dere alle planter, som sår sig over hele jorden, og hver træ med frugt, som sætter frø. Det skal være føde for dere. Kan vi se, hvad den oprindelige dieten var for Adam og Eva der i Edens hage, før de faldt i synd? Det var fuldkomne omgivelser, de levde i. Derfor måtte Gud give dem en fuldkommen diet. Desværre så er det alt for mange, som ikke giver akt på de gode råd, vi har derifra, selve grundpilaren i Bibelen for første Mosebog. Det er en beskrivelse af det oprindelige. Det er det, det betyder. Genesis, som er navnet på første Mosebog på engelsk, i den engelske Bibelen. Ja, dieten gik ud på grønsaker, frugt, nøtteprodukter og kornprodukter. Det skulle være en diet, som skulle give menneske den næring og de kræfter, det trængte for at leve i disse fuldkomne omgivelser. I dag så er der mange, som følger denne dieten. Og det viser sig gennem videnskabelige undersøgelser, at de lever faktisk talt længere end mennesker, som
spiser mye fett og sukker, og baserer kosten sin på animalske produkter. Det var først etter Noas tid at Gud gav menneskene anledning til å spise kjøtt. Det var ikke en del av den opprinnelige planen. Den opprinnelige planen var at vi ikke skulle spise kjøtt, men basere vår kost på naturføde. I tredje Mosebok så kan vi lese om Gud gir sitt folk når det gjelder hva de kunne spise og hva de ikke kunne spise. Gud gav dem anledning til å spise kjøtt, men ikke hvilken som helst dyrerase. For Gud gav dem noen universelle lover der i 3. Mosebok kapittel 11. Og disse helselovene, de står jo selvfølgelig fortsatt ved lag. Du husker kanskje Peter, som får se den duken med alle forskjellige dyreraser i Apostlenes gjerninger kapittel 10. Gud ber Peter om å spise fra disse dyrene. Men Peter nekter. Tre ganger nekter han på Guds angivelige råd om å spise dyrene på duken. Senere så forstår Peter at disse dyrene, de betyr ikke bokstavlige dyr. De betyr folkerasene i denne verden. De forskjellige nasjoner. For jødene, de kunne ikke ha samkvem med dem. Men Gud viste Peter der at han fritt kunne være sammen med dem. Og han skulle forkynne evangeliet nettopp til mennesker fra andre nasjoner. Les kapittel 10 Apostlenes gjerninger grundig. Og du vil se der at Peter hadde i alle fall ikke fått noen opplysninger om at grisen og andre urene dyr nå kunne spises. Jesus, han kom ikke til denne verden og gikk opp på Golgata 3 for å rense grisen. Han kom for å rense oss ifra syndene. La oss gi akt på Bibelens helseråd. I 1. Korintierbrevet kapittel 3, vers 16 og vers 17, så står det: «Vet dere ikke at dere er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere? Om noen ødelegger Guds tempel, ham skal Gud ødelegge, for Guds tempel er hellig, og det er dere. Det er ikke likegyldig hvordan vi lever, for Gud, han ønsker å bo inni oss. Han ønsker å bo med sin hellige ånd i våre legemer. Og da er det klart at han ønsker å ha et legeme som er til himmelens ære. Nå er det ikke så at mennesker som lider av sykdommer nødvendigvis er store syndere. Nei, for Paulus selv, han hadde jo et torn i kjødet. Og det står om Jesus at han var vel kjent med sykdom. Men generelt sett så kan vi si at det er Guds vilje at vi skal ha en god helse, at vi skal være friske og raske. I 3. Johannes brev, vers 2, så står det: «Du elskede, jeg ønsker at du i alle deler må ha det godt og være ved god helse, like som din sjel har det godt.» Gud har kalt oss til å være herre over appetitten. Mange sier at mat og drikke har jo ingenting med religion å gjøre. Men Bibelen sier at hvis maten blir en gud for deg, ja, da går man faktisk talt fortapt. Det står der i Filippenserbrevet, kapittel 3, vers 18 og vers 19. «For som jeg ofte har sagt dere, og nå igjen sier med tårer, mange vandrer som fiender av Kristi kors. De ender i fortapelsen. Deres Gud er buken, og de setter sin ære i sin skam. De trakter bare etter jordiske ting.» Det sterke ord Paulus bruker her, det står at de ender i fortapelsen. Deres Gud er buken. Det har aldri vært Guds vilje at vi skulle være slaver under appetitten.
Hvis appetitten besejrer oss, og vi underlegger oss appetitten og blir slaver, ja, da er jo ikke Jesus Herren i våre liv. Og det er kun når Jesus er Herren i våre liv, at Gud kan frelse oss til sitt rike. Det er derfor Paulus bruker disse forferdelig sterke ordene. Ja, la oss ære Gud med måten vi lever på. Det står i 1. Korintierbrevet, kapittel 10, og vers 31. Men enten dere nå spiser, eller drikker, eller hva dere gjør, gjør alt til Guds ære. Det er mange mennesker som ikke har kunnskap om disse tingene som vi har trukket frem. Og vi har snakket tidligere om det. Der hvor ikke det er noen lov, er det heller ingen overtredelser. Så når Gud sender lys, så vil han ha respons. Og vi må ta imot dette lyset som en himmelsk gave. Ikke si som en jeg kjenner sa, jeg skulle ønske jeg ikke visste så mye. Tilslutt deg en menighet som har stort lys på dette området. En menighet som ønsker å praktisere disse prinsippene som vi har helt ifra begynnelsen av Bibelen. La oss ikke se ned på noen som kommer til kort eller som ikke praktiserer disse tingene. Nei, la oss ære Gud uansett om vi spiser eller ikke spiser. La oss gå til det femte punktet. I 1. Mosebok kapittel 2, vers 1-3, så står det et punkt som faktisk talt har blitt glemt gjennom århundreder, men som nå i den siste tid har kommet frem. Det står der, så ble himmelen og jorden fullført med hele sin hær. Gud fullførte på den syvende dag det verk han hadde gjort, og han hvilte på den syvende dag fra alt sitt verk som han hadde gjort. Gud velsignet den syvende dag og helliget den, for på den hvilte han fra alt sitt verk, det Gud hadde skapt og gjort. Gud ga det første menneskepar sabbatsdagen som en gave. På denne dagen skulle de være sammen med Gud på en spesiell måte. Den første menighet på denne jord, den hadde to medlemmer. Det var Adam og Eva. Og på sabbaten kom de sammen med Gud. For det er den dagen man kommer sammen for å tilbe Gud. Gud gjorde forskjell på ukedagene her. Det står at han hvilte på den syvende dag. Det står at han velsignet den syvende dag. Og det står at han helliget denne dag. Han satte den altså til sides for et spesielt formål. Det har alltid vært mennesker på denne jorda som har holdt sabbatsdagen hellig. Ja, helt ifra Adam og Eva sine dager av. Det er mange vitnesbyrd gjennom kirkehistorien på menn og kvinner som modig stod frem mot tidens strømninger. De sto for det som var bibelsk sannhet. Det er mange som har misforstått hensikten med sabbatsdagen. Jødene for eksempel på Jesus tid, de hevet sabbaten over Gud på mange måter. De hadde laget en masse sabbatsbud som ikke står i Bibelen. De hadde lagt tunge bører og byrder på jødefolket. Ja, det var ikke engang lov til å bære en sten på sabbatsdagen. Man kunne bare gå så og så mange skritt. Jesus tok et kraftig oppgjør med dette voldsomme hykleriet. Og han trosset de skriftlærde og fariseernes lære ved å ta en anledning gjennom en kornåker på sabbatsdagen. Og han ba disiplene om å spise fritt. Det var stikk i strid med den jødiske tradisjonen. Men Bibelen hadde jo ikke sagt noe som helst på dette området. Jesus, han kom ikke for å forandre hviledagen. Han kom for å vise oss hvordan vi kunne holde sabbatsdagen.
Han sa ved en anledning at det er lov til å gjøre godt på sabbatsdagen. Ja, som det står i Markus evangelium kapittel 2, vers 27. Og det er Jesus som sier til disiplene, sabbaten ble til for menneskets skyld, ikke menneske for sabbatens skyld. Det er jo Gud som har gitt oss sabbatsdagen. Vi må jo ikke sette den over Gud. Nei, denne dagen er en dag vi skal glede oss over. Det er den syvende dag i uken, lørdagen. Og det er mange beviser for at lørdag er denne syvende dag. Rekkefølgen på dagen har ikke blitt forandret gjennom århundredenes løp. Nei, lørdagen på Jesus tid er den samme i dag. Jødefolket selv er et stort bevis for det. Selv om de er spredt til alle kanter av verden, så holder de lørdag den syvende dag som deres spesielle helligdag. Mange er engstelige når de tenker på å holde sabbatsdagen hellig. De er redde for hva folk vil måtte komme til å si. Men Gud har kalt oss til ikke å være engstelige eller være bekymret. Vi skal søke hans rettferdighet, og så skal han gi oss alt det andre i tillegg. Gud har mange velsignelser for oss, og det er vår vantro som holder tilbake disse velsignelsene. Jeg husker selv når jeg studerte hvilken vidunderlig velsignelse sabbatsdagen var. Når jeg hadde en eksamen på søndagsmorgen, og jeg var stresset, og alle leste natt og dag på skolen, ja, på fredagskvelden, når solen gikk ned, så kunne jeg legge alle skolebøkene mine til sides, og så kunne jeg nyte sabbaten sammen med min Herre. Og det var den beste dagen i uken. Vidunderlig. Ja, mange mennesker, de ville unngå å få hjerteinfarkt og mange typer sykdom hvis de bare ville jakt på sabbatsdagen. Og hvis man ville lytte til Guds ord, så ville det ikke være en ateist i denne verden, for sabbaten er en påminnelse om skapelsen. Det er tegnet på selve skapelsesakten. Ikke vær bekymret. Gud, han har omsorg selv for de små spurvene. Det står i Matteus evangelium kapittel 6, vers 30 til vers 32. Men kler Gud således gresset på marken, som står i dag, og i morgen kastes i ovnen, skal han da ikke meget mer kle dere, dere lite troende? Derfor skal dere ikke være bekymret og si, hva skal vi ete, eller hva skal vi drikke, eller hva skal vi kle oss med? For alt slikt søker hedningene etter. Og deres far i himmelen, han vet at dere trenger til alt dette. Ja, vi skal ikke la oss engstes av disse ting. Vi skal, som det står i det 33. verset, vi skal søke først Guds rike og hans rettferdighet, så skal vi få alt dette i tilgift. Hvilket vidunderlig løfte. Det er spennende å være en kristen. Og jeg har et godt råd. Ta Bibelen på alvor. Den menigheten du burde velge, den burde være i harmoni med Guds tidbudslov. Og også sabbatsbudet, som er en del av de ti bud. Vi skal ta det sjette punktet nå. Det står i 1. Mosebok kapittel 2 og vers 17. Men tre til kunnskap om godt og ondt må du ikke ete av. For den dag du eter av det, skal du visselig dø. Adam og Eva ble stilt på prøve. De skulle få lov til å vise at de hadde tillit til Gud. Men dessverre så falt de der. De viste Gud grov mistillit. De trodde ikke hans ord. Gud hadde uttrykkelig sagt at hvis de spiste av det treet, ja, da skulle de dø. Det treet, det har vi i vårt moderne samfunn også. Det er mye forbudt frukt som vi mennesker tar til oss av. Hver gang vi fristes og faller,
så viser vi mistillit til Gud. Vi viser ved vår handling hvem som er her i vores liv. Gud vil ikke kalde oss til å gjøre noe som han ikke også vil gi oss kraft til å kunne utføre. Det står i Bibelen klart og tydelig at vi skal ikke fristes over evne. Satan prøver å nedtone viktigheten av Guds bud i denne tid. Guds bud er absolutt vesentlig for at vi skal kunne se vår syndighet. Disse 10 bud som han gav der til Israels folke, som han også uttrykte med ord til Abraham, og som han skrev på hjertetavlene til Adam og Eva, disse 10 bud, de gjelder i dag i Romerbrevet. Mange har sett på Romerbrevet som den flotteste utleggelse av Guds evangelium. Der står det i vers 12, så er da loven hellig, og budet hellig og rettferdig og godt. Ja, Jesus Kristus, han vil gi oss kraft til å kunne holde de 10 bud. Han vil gi oss et nytt hjerte. De 10 bud er skrevet inn med store bokstaver. Ja, Jesus Kristus, han inspirerte Hebreerbrevets forfatter til å skrive følgende. Jeg vil legge mine lovbud i deres sinn og skrive dem i deres hjerter. Da blir det en lyst å følge Guds bud. Da blir det ikke den byrden som vi så mange ganger har følt det er. Det står i 1. Peters brev, kapittel og vers 21 og vers 22. For til dette ble dere kalt, fordi også Kristus led for dere, og etterlot dere et eksempel for at dere skal følge hans fotspor, han som ikke gjorde synd, og det ble ikke funnet svik i hans munn. Jesus er vårt fullkomne eksempel. Vi er trygge når vi går i hans fotspor. Dette var det 6. punktet. La oss gå til det 7. punkt. Det står i Mosebok, kapittel 2, og mot slutten så står det, jeg leser først vers 18, og så vers 22, 23 og 24. Så sa Gud Herren, det er ikke godt for mennesket å være alene. Jeg vil gjøre ham en medhjelp som er hans like. Og Gud Herren bygde av det ribben han hadde tatt av mannen en kvinne og førte henne til mannen. Da sa mannen, denne gang er det ben av mine ben og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles manninne, for av mannen er hun tatt. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og bli hos sin hustru, og de skal være ett kjød. Det var Guds plan at mannen og kvinnen skulle holde seg sammen. Ja, kanskje var det dette at ikke de holdt sammen. At Eva driste seg til dette treet alene, som egentlig gjorde hele utfallet så tragisk. I dag så ser vi at når ekteskapet går i oppløsning, så går storsamfunnet i oppløsning. Vi lever i en tid hvor folk skiller seg like ofte som de kjøper ny bil. Vi lever i en normløs tid. Men det var ikke Guds plan at det skulle være slik. Noen kom og prøvde Jesus. De stilte han et spørsmål angående skilsmisse. Og da svarer han det som står i Matteus evangelium kapittel 19. Og jeg leser fra det 4. til det 6. verset. Har dere ikke lest at skaperen fra begynnelsen av skapte dem til mann og kvinne, og sa, derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett, så er de ikke lenger to. Deres liv er ett. Det som altså Gud har sammenføyd, skal mennesker ikke skille. Jesus gjorde det klart her at den opprinnelige planen var at mannen og kvinnen skulle holde seg sammen. Egentlig så er det ganske fjernt ifra Bibelens norm å snakke om homofili og den slags i den kristne kirke. Nei, Guds plan har vært så himmelhøy, og den planen, den vil han gjennomføre i sin menighet.
Ja, der findes en menighed, som ønsker at praktisere disse tingene, som vi har studeret. Vi ved, at denne menigheden vil gå gennem voldsomme prøvelser i den sidste tid af jordens historie. I Johannes åbenbaring, kapitel 12, så står der, Agen, altså Satan, vil gå løs på denne menigheden, som er symboliseret som en kvinde i denne profetien. Det står, at dragen i vers 17 blev vred på kvinden og drog af sted for at føre krig i andre af hennes ætt mod dem, som holder Guds bud og har Jesu vitnesbyrd. Det er en opsummering på det specielle kendetegnet til Guds folk i den sidste tid. De holder Guds bud, og de har Jesu vitnesbyrd. Må vi få visdom til at forstå, hvad som er Guds plan med vores liv? Måtte vi få inspiration til at søge og komme i kontakt med den menigheden, som opfylder disse punkter, som vi nu har snakket om? Ja, må Gud hjælpe os. Vi trænger hverandre i denne tid. Vi trænger at blive bygget op i den hellige ånd. Skal vi be. Far i himmelen, jeg beder dig, at du må fylde os med din hellige ånd. Må du hjælpe os, når vi søger efter at få tilhøre en menighed, som er i harmoni med dit ord. Vi beder om, at du må vejlede os. Må vi få lov at gå fra lys til lys. Vi tror, at du har et folk i denne verden, som viser lojalitet mod det, du står for. Vær du med os, det beder vi om i Jesu navne. Amen.